Hei, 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 hei. Ja, det var her vi kunne cheater da. Vi skal exit. Ja, men jeg husker ikke helt... Å, ja, Å, jeg er en noob as well. And you're the biggest noobs of them all. Yes, amen. Need a shovel is what I need. Hey. A pickaxe is what I get. Hey. A deer pants is what I get. Deer pants. Deer pant. Oh my god, så mye diamanter det var her. Oh my god, I lost my life. Wow, to diamanter også på rad. Yeehaw. Oh man, my life is. Jeg tror jeg vant med at jeg fikk to ekstra hjerter i sted. Oh. Cheater, eh? Veldig nice. I see you, Shaka. Prepare to die. What is the meaning of this? Hipwreck casualties XOR. My apples, my stuff. Oh man. Jeg trenger jo ikke fire diamantbokser. Gøy. Ja, jeg kan få av jeg, hvis du har noe. Ja. Nå. Oi, kastet de diamanten? Nei, jeg har en. Ok. Dør du nå? Nei. Ja. Åh. You wish. Alright. Oh my god. Skal med Joe. Jeg mistet masse piler. But do you really need them? That is the question. No, not really. I just wanted them. Ooh, hello. O'Reilly. Oh wow, jeg dum. Oh wow. Shit, jeg hørte... Er det noen som bygger seg over til meg? Faen. Is there anybody out here? Yes. Døde. Ah, jeg døde. Ja, det var fordi at jeg skulle sneak. Så glemte jeg at sneaken er ikke på C lenger. Ok.
glemte å få navn sånn. Fusion. Yes. Nei, det var ikke deg. Prøv å finne hvor jeg var. Her må det være noen som cheater eller noe. Ja, en her, han har fullt i utstyr. Ja, men... Hva tenkte du på? Bare en til, bare se. Jeg har liksom ikke hvor jeg sitter der igjen. Ah, fuck. Ja, ser du ikke han der som har stablet opp et tårn med iron, dia og masse sånne blocks? Hvordan i helvete får du det til? Hæ? Det er et helt tårn her med... Men jeg... Er han i midten, eller? Nei, det, nei, nei, nei. Han bare står der, sa tilfeldig, for oss. Å, nå kommer jeg til da. I survived! Ja, jeg vet hvem det er. I'm the best. Hva? Det må være den personen som drepte meg. Men altså, jeg ser ikke den personen her lenger. Jeg har drept en person. Jeg også. Ja, men det var noen som drepte meg. Også. Brooklyn Bunny tror jeg det var som drepte meg. Ja, det er det jeg har fortsatt. Ja, ja. Så det er Brooklyn Bunny som har cheetah. Hva er det ordet har for dere, da? Hvis du, Fusion, ser mot høyre, kan du si. 1, 2, 3, 4 øyer mot høyre der. Den veien du ser. Jeg bare synes jeg hørte noen sette blokker. Det er en sti over fra naboøyer der, han til. Ja, men det er der jeg kom ifra. Ja, ok. Hvis du ser 1, 2, 3, 4 blokker til høyre der. Ser du det tårnet der andre med års? Ja. How do you do that? I don't know. I don't think it's Men da er det ikke den der andre Brooklyn, da er det noen andre som må gjøre. Jeg tror han godter seg med pusting i mikken. Hallo, hva var det som tappet mikrofonen? Åh, sorry, det var jeg som så ned på noe. Hæ? Det var jeg som så ned på noe. Så ble borte med mikrofonen på klokken. Hvis du sa du så ned på klokken. Alright. Jeg baker balloon. Det er i midten. Det er bare dere og så Fusion igjen. Fusion exiter han der i midten igjen. Jeg har plukket opp iron ore. Det er fordi ja, creeper eksploderte. Ja. Men ingenting tyder på at noen har sprengt på den øya der. Øya ser faktisk heil ut. Øyet ser alt for heil ut. Det har ikke ut som gjort noen ting, nesten. Please, I am lucky. Oh, shit! I was not lucky. Hva som tok meg ned? Voder. Sikker det. Det er jo ikke hvem som dreper deg heller. Hvis jeg gikk over der. Det er enten han eller Exit. Exit var ikke i midten. Nei. Da er det Boder. Jeg skiter på deg, Exit.
eller? Men Fusion, du ser det der tårnet? Ja, jeg så det der flotte tårnet her borte. I have no clue on how they've done it. Men for å si det sånn, den personen, den må være død. Ja, den personen, jeg trodde var det der Brooklyn Bunny, jeg. For hvis du ser her, Anne, det er ikke noen tegn til at du har trukket noe... Det kan ikke ha låget i kistene, liksom. Nei. Nå har jeg ikke gravd ned en gang. Nei. Og så mye wood som har brukt å komme seg over, liksom. Så har hun kommet seg over her, og så har hun drept The Cats. Cats within you, eller noe sånt. The Cats within you. Ja. Og så har de sprunget rett over neste, og så drept meg. Mini Larsi. Ja, du er jo okkupert med tre creepers, en skeleton og en zombie. Ja, de er watching my dead body. Åh, oh, man. Og de tok ikke noe av mine ting heller. Kan det ha vært en dårlig cheater? No shit. Exit. Tør du gå bort til han? No. For hvis du går over til øyen min, så kan du komme inn der, skjønner du. Ja, men det jeg hadde planer om. Oh, ja. Men da står og følger med på deg, du. Nei, han prøver å lure på om han går over. Han? Jeg tror vel han står og ser på Exit, og så... Ja, men han ser ut som han vil springe over for å få mod. Han har noen potions-greier. Bare spring! Han skiter. Han bommet noe felt. He's missing again. And again. Han forstår ikke at han skal skite høyere. Nei, han trekker jo ikke til buen engang. Han har enda pearl. He's running! He's shooting! Det er Exit. Hva er det her for dere? Han bruker lava. Han skal gi deg lava. Nei, han gjør ikke det. Han gikk tilbake til buen. Enchanted bue. Han er på vei over. Han har laget sånn trapp på sin side. What did you do? I don't know. Hvem skal på Star Wars når den kommer ut? Jeg har tenkt å gå og se han. Jeg har billetter. Men hva fint? Jeg har ikke lyst til å se han. Jeg har to VIP-billetter, men ingen å gå med. Åh. Det er faen med synd. Ta med kjøper. Jeg har en på jobb som har billetter, og han... Nådd meg med de forbannede billetter hele tiden. Han nådd meg hver gang. Ja, hvis du kommer til Stavanger, så må du bare være med. Ja, Stavanger. Jeg tar lov til fly. Ikke så langt. Jeg vet faen hvor langt det er. Men sånn, han nådd... Tre timer til Stavanger fra Bergen. Ikke det? Ja, en 3-5 spørsmål om du kjører, eller tar buss, eller på tog, eller... Ja, hvis du tar de her to fergene inn... Ok, greit, det tar jeg kanskje legger tid. Ja. Følg med, kan dere følge med på hva han gjør? Ja, han står bare der. Han står der. Ja, men bare følg med om han skyter meg eller... Ah, han blir vekket. Ender på eller annen. Nei, han er her, han. Han gjemmer seg bak i wannabe kaktus. Han driver og ser på deg. Nei, jeg hadde liksom en plan å ta med meg. Noen problem var det at de som skulle ta med meg ikke kunne. Mhm. Selv den, da. Eller Rena. Hæ?
faller den ene. Ja. Nei. Det er sånn VIP-plass, så det er liksom på en måte en sofa som gjør som en uke. Ja. Og så fikk jeg de gratis. Ui, mui! Var det ikke dem? Nei. Jeg har ei... Nei, kanskje jeg ikke skal gjøre det. Når vi var små, så var vi besøkshjem for noen. Den handikappet, og hun, ene søster deres, jobber på kinoen. Åja. Oh, jeg kjører en YOLO nå. YOLO! Vent litt, kan ikke jeg gå over på? He's watching you. Han har en potion. En grønn en. Så skyter han tilbake. Du ser ikke stort å høre deg. Da er jeg kul nå, da. Jeg stod rett før der, så du skjøyd. Run, run, run! Enda før. Da, da. Han traff seg selv! Haha! Sucker! Noob! Noob! Good game! Wee! I'm on my way! Fusion, kan du se samme vei som oss? Hva faen? Where's my wood? Jeg var på feil! Det var jeg godt. Nei! Faen! Bye! Lars ikke! Bye bye! Jeg stod liksom mødler de to grønne, så håpet jeg stod rett og tok feil. Haha! Nei! Haha! How have you made it this long? I don't know. We have it so cozy here. Oh! The fuck? Who let the blocks out? Who? Who let the blocks out? Who? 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 Oh, he's gone. Hello. Hello. It's me. Is it you? A fusion man, though? Ooh, hello! Is it me or do the pigs all look the same? Yes. Oh. All the pigs look the same. Oh, that color would look greater. Emitten? Oh, so I just get it. Why so serious? Exit. Ooh. Exit that that end. Exit that that end. Og den var jo faen ikke vanskelig en gang. Power up! Exit, power up! No. No, I'm not taking that. It's so funny. This game would be so much easier if I had a segue.
I am the champion, my friend. La, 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 la. Yay! No good game. Veldig, har dere lyst til å prøve? Skal vi prøve The Lab? Ja.